Ikke spill når vi gjør det dårlig, da. Nei, nå er det kjent. Du må svinge. Har du kjent sving? Ja, men jeg måtte bare komme opp en dunk. Er det et ord i ditt ordforhånd? Sving? Jeg må dytte samtidig når jeg sier. Det var komplisert greier. Men da, jeg må få det. Var det det, ja? Sånn, ja. Nå kan vi bare spille etterpå, vi. Ja, ok. Begge to, da. Jo, begge to.